En tirsdag, mens jeg er på jobb, skjer det noe interessant. 2 kunder kommer inn på kaféen vår. Det er en mann og en kvinne, et ektepar. Mannen begynner å snakke med meg, og jeg vet at han snakker norsk, men jeg forstår ham ikke. Jeg skjønner ikke hva han vil, og jeg tror han spør etter noe vi ikke har. Derfor roper jeg på sjefen min. Hun snakker med mannen og selger ham 2 kaffe og 2 av våre vanlige smørbrød. Jeg blir overrasket. Når de går jeg bort til sjefen min og sier at jeg er lei meg, fordi jeg ikke forsto mannen. Hun sier at det går helt fint, og at dette kan skje når folk snakker med en dialekt vi ikke er vant til. Hun forteller meg at ekteparet var fra Nord-Norge. Neste dag drar jeg på skolen og forteller denne historien til læreren min. Jeg sier til henne at jeg følte meg virkelig dum fordi jeg ikke forsto kunden vår. Jeg var usikker på om norsken min var god nok for jobben, og jeg begynte å tvile på meg selv. Sjefen min tok det fint, men jeg trengte likevel litt hjelp fra læreren min. Jeg ville vite hva jeg kunne gjøre i slike situasjoner. Læreren min sier, «Jeg forstår deg. Du er vant til norsk slik det snakkes i Oslo, men du er ikke vant til nordnorsk dialekt. Ørene dine er ikke vant til å lytte til den dialekten. Det eneste du må gjøre er å lytte mer til nordnorsk. Du må trene ørene dine til denne dialekten også.» Hun fortsetter, «Det som skjedde med deg, kan skje med alle. Når du allerede snakker norsk på et visst nivå, og drar til en del av landet hvor folk snakker med en annen dialekt, bør du ikke bli overrasket hvis du ikke forstår alt. Det er helt greit, og det tar vanligvis omtrent 2 uker å venne seg til en ny dialekt. Du skal ikke tro at det er noe galt med deg når du ikke forstår en ny dialekt. Med øvelse kan du trene ørene dine til å forstå hvilken som helst dialekt. Jeg spør, så hva kan jeg gjøre for å forstå nordnorsk? Jeg bor jo ikke i Nord-Norge. Læreren sier, du kan se på TV-serier fra Nord-Norge. Snart vil du forstå mer. Jeg takker henne, og etter skolen går jeg tilbake til jobben. Rundt klokken 4 kommer 2 interessante kunder inn på kaféen. Denne gangen er de ikke fra Nord-Norge, de er utlendinger. De vil kjøpe kaffe. Det er 2 damer, og det er tydelig at de kan litt norsk. Sjefen min serverer dem, og når hun hører at de ikke snakker norsk særlig godt, gjør hun noe veldig interessant. Hun endrer norsken sin, og bruker veldig enkle setninger, med bare 3 eller 4 ord. Jeg ser at damene forstår henne. De kjøper 2 kaffe, 2 smørbrød og 2 kaker. De er fornøyde, og sjefen min er også fornøyd. Når damene går, sier jeg til sjefen min at det var veldig fint hvordan hun endret norsken sin, slik at de 2 damene kunne forstå henne. Sjefen min sier at noen ganger må hun snakke veldig enkelt norsk. Det spiller ingen rolle om kundene snakker norsk godt eller ikke. De er våre kunder, og vi må gjøre alt vi kan, for at de skal føle seg velkomne. Hvis de ser at de kan snakke norsk her, kan de komme tilbake til kaféen vår hver dag.
Jeg synes at sjefen min en god forretningskvinne. Hun gjør alt hun kan for å gjøre kundene våre fornøyde. Vi har mange kunder, og kafeen vår travel hver eneste dag. Når du vil forstå mennesker med en spesiell dialekt, bør du lytte til lydopptak av den dialekten en stund for å trene ørene dine. Neste dag på skolen forteller jeg læreren min om opplevelsen jeg hadde med sjefen min og de to damene som ikke snakker norsk særlig godt. Læreren min sier, så bra. Sjefen din må være en veldig smart kvinne. Det sant at du kan kommunisere med alle, selv folk som snakker norsk veldig godt, kan ha en samtale med dem som nettopp har begynt å lære språket. Hun fortsetter. I dag skal vi snakke om forskjellige nivåer av norskkunnskap, og hva man bør være i stand til å gjøre på disse nivåene. La oss starte med det laveste nivået, som omtrent 1000 ord. På dette nivået kan studentene snakke om noen grunnleggende ting fra hverdagen. Talen veldig begrenset, men det allerede mulig å kommunisere sakte og i korte perioder med folk som vil snakke med deg. Setningene dine korte, vanligvis med 4 ord. Hvis den andre personen også snakker i korte setninger, kan du ha en enkel samtale. Når studentene går videre til et høyere nivå, som rundt 2000 ord, blir samtalene enklere, og setningene blir lengre. Dette nivået de fleste av dere i denne klassen befinner dere på akkurat nå. Dere bør kunne snakke om mange ting fra livene deres. Dere kan snakke om familien deres, hobbyer, jobb og reiser. Noen ganger kan dere oppleve problemer, når dere vil gå dypere inn i bestemte emner. Men dette nivået vanligvis tilstrekkelig for daglig bruk av norsk. For å ha en dypere samtale om mange emner, det godt å kunne rundt 3000 ord. Målet ditt som en student av norsk, som ønsker å kunne snakke godt, bør være å lære 3000 ord. Selvfølgelig kan du lære mer enn 3000 ord. Jo flere ord du kjenner, desto lettere vil det være for deg å kommunisere på norsk. Men 3000 ord vanligvis nok for å kunne snakke om nesten alt på norsk. Jeg tror at de to damene på kafeen vår kjente til omtrent 1000 ord. Sjefen min møtte dem på deres nivå, og hadde en enkel samtale med dem. Hun snakket med mannen og solgte ham 2 kaffe og 2 av våre vanlige smørbrød. Jeg ble overrasket da de dro. Jeg gikk til sjefen min og fortalte henne at jeg var lei meg for at jeg ikke forstod mannen. Hun sa at det var helt greit for dem. Etter skolen dro jeg tilbake til jobben. De to damene kom til kafeen igjen, og denne gangen hadde de med seg 2 av sine venner. Det var min tur til å betjene dem. Jeg snakket til dem i enkle, korte setninger, og de forstod meg. Dette var fantastisk. De fortalte meg at de var turister fra Japan, og at de likte kafeen vår, fordi folk forstod dem her. Når du vil kunne kommunisere på norsk, må du lære 3000 ord. Hva du kan gjøre når du sjenert. På torsdag dro jeg til skolen igjen, og en av studentene stilte et veldig interessant spørsmål. Hun sa, jeg veldig sjenert når jeg må snakke norsk. Kan du hjelpe meg med dette? Læreren vår svarte, det sant at når vi bruker fremmedspråk, det naturlig at vi føler oss usikre eller sjenerte.
Vi gjør noe vi ikke er perfekte i, og muligheten for å gjøre en feil er stor. Jeg var også veldig sjenert da jeg lærte fremmedspråk. Jeg husker godt hvordan jeg var redd for å gjøre feil. Når jeg gjorde en feil, følte jeg meg dum, og noen ganger rødmet jeg. Hun fortsatte, nå er det annerledes. Jeg bruker språk for kommunikasjon, og jeg bryr meg kun om å kommunisere. Du vet at jeg lærer spansk for tiden. Pinlige situasjoner kan fortsatt skje, men de stopper meg ikke fra å bruke spansk. Det er sant at jeg noen ganger fortsatt føler meg sjenert, når jeg må snakke spansk, og jeg rødmer av og til. Men jeg bryr meg ikke så mye om det lenger. Det er en naturlig menneskelig følelse, og det varer aldri evig. Jeg fortsetter å bruke spansk, fordi jeg vet at bare ved å bruke det kan jeg bli bedre. Jeg prøver også å se ting som de er. Jeg er en student, og jeg er på vei mot å bli god i spansk. Det er ikke mulig å hoppe over flere nivåer på en dag. En nybegynner kan ikke bli en perfekt taler på en time. Jeg ser også hvilken verdi jeg har, når jeg allerede kan litt spansk. Du må se det samme når du allerede kan litt norsk. Du kan ha samtaler med andre mennesker på norsk, og det er fantastisk. Se på alt du allerede vet. Du kjenner 2000 ord. Du har allerede gått fra 0 til 2000 ord. Sett pris på det. Noen studenter har følelsen av at å kunne norsk betyr å snakke som en innfødt, ha perfekt uttale, perfekt grammatikk og snakke uten noen feil. De tror at hvis de ikke gjør dette, så kan de ikke norsk. De skammer seg fordi de ikke er perfekte. Disse studentene er veldig strenge med seg selv, men det er ikke nødvendig. Dere er alle fantastiske fordi dere allerede kan litt norsk. Fortsett å øve på norsken, så vil usikkerheten deres gradvis forsvinne. Jeg liker det læreren vår pleier å si. Jeg er også noen ganger sjenert. Jeg vet at jeg må øve på å snakke mye, men i noen situasjoner vil jeg ikke se dum ut, så jeg snakker ikke så mye som jeg burde. Jeg bestemmer meg for å være litt modigere i disse situasjonene, og bruke dem til å øve mer. Så sier en annen student, noen ganger vil jeg si noe, men jeg vet ikke ordet jeg vil bruke. Da stopper jeg opp, og vet ikke hva jeg skal gjøre i slike situasjoner. Jeg føler meg veldig dum. Neste gang jeg kan snakke norsk, vil jeg ikke snakke, fordi jeg ikke vil havne i den samme dumme situasjonen igjen. Kan du hjelpe meg med dette? Læreren vår svarer, når du begynner å snakke norsk, må du forberede deg på én ting. Det vil komme øyeblikk når du ikke vet et ord du vil si. I en slik situasjon må du lære deg hvordan du kan beskrive ordet. Denne evnen er veldig viktig når du lærer et nytt språk. Siden du ikke er en innfødt norsk taler, vil du sannsynligvis aldri vite like mange ord som du gjør på morsmålet ditt. Jeg kan fortelle deg at du kan beskrive nesten hvert eneste ord. Du trenger bare å trene på denne ferdigheten. Du må trene på å uttrykke ideer innenfor det vokabularet du allerede har, sier læreren vår. For eksempel, hvis du ikke vet hvordan du sier ordet nøkkel, kan du beskrive det som en liten ting for å åpne en dør. Du beskriver også ord på morsmålet ditt uten å tenke over det.
Hvis du ikke vet ordet for noe, beskriver du det bare til den andre personen, slik at de forstår hva du mener. Du kan gjøre det samme på norsk, men du må trene på denne evnen. Å tenke høyt er en veldig god teknikk for å forbedre denne ferdigheten, fortsetter hun. Bruk tenkning høyt hver dag, og evnen din til å beskrive ting vil forbedres. Du kan bare lære norsk, når du faktisk bruker norsk. Det er greit å være sjenert, men det må ikke stoppe deg fra å bruke språket. Hvem er talentfull? Neste dag er det fredag, og jeg går på skolen igjen. Jeg er glad for at jeg går i denne klassen, ikke bare på grunn av læreren vår, men også fordi jeg liker klassen. Det er elever fra mange forskjellige land i klassen vår. Noen elever er fra Ukraina, noen er fra Syria. Vi har også en elev fra Japan og en fra Sør-Korea. Dette er veldig bra for meg, fordi elevene ikke snakker mitt morsmål. Når jeg snakker med dem, må jeg bruke norsk, og det er god praksis for meg. I dag har vi en ny student i klassen. Hun heter Sofia, og hun er fra Argentina. I begynnelsen av timen sier Sofia at hun tror hun ikke har talent for å lære språk, men at hun vil jobbe hardt for å forbedre seg. Læreren vår spør henne, hvorfor tror du at du ikke har talent? Hun svarer, jeg tror ikke jeg har talent, fordi søsteren min lærer norsk veldig fort, men for meg er det vanskelig. Deretter spør læreren hele klassen, tror dere at dere har talent for å lære språk? Vær så snill å rekke opp hånden hvis du tror du har talent. Jeg ser rundt i klassen, og ingen rekker opp hånden. Læreren smiler og sier, nå vil jeg fortelle dere noe. Mange mennesker tror at man må ha talent for å virkelig lære et nytt språk. Jeg er enig i ja, du trenger talent for å lære et nytt språk. Men jeg tror også at dere allerede har talent for å lære språk. Hvorfor har dere talent? Dere har talent fordi dere allerede har lært et språk, som er morsmålet deres. Dere har vært vellykkede i å lære morsmålet deres, og dere snakker det flytende. Alle mennesker som er i stand til å lære sitt eget morsmål, har talent for å lære språk. Hvorfor tror så mange studenter at de ikke har talent? Grunnen er at det finnes mennesker som er supertalentfulle. Ja, det er sant. Disse supertalentfulle menneskene husker nye ord veldig raskt, og over lengre tid. Kanskje du kjenner disse menneskene, kanskje det er noen på jobben din eller i familien din. Det finnes ikke mange slike mennesker, men de eksisterer. Jeg tror dette kanskje kan være tilfellet med Sofies søster også. For disse menneskene er det morsomt å lære et nytt språk, og de kan gjøre det med letthet. Sofia sier at det er sant at søsteren hennes virkelig er bedre enn alle andre. Læreren vår fortsetter, det er sant at disse supertalentfulle menneskene eksisterer. Det er et faktum, og vi kan ikke gjøre noe med det. Men det er ikke et problem. Problemet er at vi sammenligner oss selv med disse menneskene, og hvis vi ikke lærer like raskt som dem, tror vi at vi ikke har talent. Jeg vil be dere om én ting. Vennligst ikke sammenlign dere med disse supertalentfulle menneskene. Ja, de er heldige og har en fordel, men dere kan også være heldige, og dere er kanskje supertalentfulle i andre ting.
Kanskje du mer talentfull enn andre når du lærer å synge, svømme, spille tennis, regne tall, lage mat eller reparere biler. Mennesker ikke alle like, og det skjønnheten i denne verden. Nå kan du tro at dere alle også talentfulle. Kanskje ikke supertalentfulle, men talentfulle. Når du tror at du talentfull, vil det å lære norsk bli enklere for deg. Disse ordene fra læreren vår veldig nyttige for oss. Jeg vet at jeg har talent for å spille fotball og tennis. Nå vet jeg at jeg også har talent for å lære norsk. Det fantastisk. Det som også flott, at det skal være en skolefest på kvelden. Jeg gleder meg veldig til denne festen. Jeg vet at noen av jentene fra klassen vår skal dit. Jeg håper at vår nye student, Sofia, også kommer til festen. Jeg har bare kjent Sofia i en dag, men jeg liker henne allerede godt. Hvis du kan snakke morsmålet ditt, da har du et talent for å lære norsk. Det onsdag, og jeg går tilbake til skolen. I begynnelsen av neste time har Monica et spørsmål til læreren vår. Hun spør, hvordan vet du alt dette? Hvor har du lært om å studere språk? Læreren vår svarer, det mange måter å skaffe seg kunnskap om hvordan man lærer og underviser språk på. Den første erfaring. Jeg har undervist i over 7 år, og jeg har mange års erfaring. Når jeg underviser, observerer jeg hva som fungerer og hva som ikke fungerer. Så bruker jeg bare det som hjelper. Jeg studerer også materialer om språklæring på internett. Når jeg finner noe interessant, tester jeg det ut i en av mine klasser. Hvis det fungerer, bruker jeg det i alle de andre klassene mine. Hun fortsetter. Det finnes også en annen måte jeg får informasjon på. Det skjer ofte i øyeblikk hvor jeg har et spørsmål, men ikke finner et svar. I slike øyeblikk går jeg til min magiske park, og der får jeg svaret. Monica sier til læreren, dette interessant. Hvordan får du svar i den magiske parken? Hvor den magiske parken? Læreren vår svarer, det jeg skal fortelle deg nå, kanskje ikke reelt for alle. Hvis det høres merkelig ut, beklager jeg. Men du spurte, så jeg gir deg svaret. Jeg tror at hvis du har et spørsmål og du spør universet om et svar, vil svaret komme. Når jeg har et spørsmål, går jeg til den magiske parken. Jeg setter meg på en benk, slapper av i kroppen, roer ned pusten og prøver å tømme tankene. Så stiller jeg spørsmålet. Dette alt. Noen ganger kommer svaret som en ny idé i hodet mitt. Andre ganger forteller noen jeg snakker med senere noe som hjelper meg å få svaret. Noen ganger ser jeg en interessant video på nettet og finner svaret der. Noen ganger kommer svarene morgenen etter, når jeg våkner. Det som interessant, at svarene fortsetter å komme. Jeg så takknemlig for dem. Som jeg sa, du trenger ikke å tro på det jeg forteller deg, men dette hva jeg gjør, og hvordan det fungerer for meg. Parken ikke langt herfra. Mange mennesker går dit for å slappe av. Det vakkert, og atmosfæren veldig fin. Jeg kaller det en magisk park fordi den magisk for meg. Lærerens ord veldig interessante for meg.
Jeg visste ikke at folk kunne spørre universet om svar. Kanskje jeg i fremtiden, når jeg har et interessant spørsmål, kan gå til parken og også be om et svar. Når du har et problem med noe, spør om hjelp. Neste dag spør en jente læreren vår et interessant spørsmål. Hun sier, «Tusen takk for informasjonen du gir oss om hvordan vi kan lære norsk. Kunne du gi oss en oppsummering med regler for hva vi kan gjøre hver dag for å lære norsk godt?» Læreren vår svarer, «Ja, jeg skal prøve å gi deg en enkel oppsummering. Hvis du vil snakke norsk godt, må du gjøre 3 ting. Du må lese, lytte og snakke. Dere vet allerede dette. Det som er viktig, er at dere gjør alle disse 3 aktivitetene omtrent like mye tid hver dag. Hvis du utelater en av dem, vil ikke fremgangen din være så rask som den kunne vært. Av min erfaring kan jeg si at det er viktig å bruke norsk hver dag i minst 90 minutter. Du trenger ikke å studere, men du bør bruke norsk aktivt. Læreren forklarer videre. Nå skal jeg forklare hver aktivitet i mer detalj. La oss begynne med lesing. Du bør lese i minst 30 minutter hver dag. Det er minimum. Ikke les for å studere norsk, les for å få ny informasjon. Les for å nyte en interessant historie. Jeg vet at jeg gjentar denne informasjonen igjen og igjen, men det er virkelig viktig. Deretter bør du lytte til norsk i minst 30 minutter hver dag. Igjen, det bør være noe du er interessert i. Du bør like å få informasjon. Du bør begynne med å lytte til enkle videoer eller nyheter. Etter hvert kan du gå til et høyere og høyere nivå av bøker og nyheter. Når du kan rundt 2000 ord, bør du begynne å se filmer og videoer på internett. Så sier hun, og du bør snakke. Dere vet allerede hvor viktig det er å snakke når dere lærer norsk. Igjen, det er viktig å snakke i minst 30 minutter hver dag. Selvfølgelig er det beste å snakke med ekte mennesker. Det kan være læreren din, klassekamerater, kolleger eller venner. Prøv å finne noen som er på ditt nivå i norsk, eller som er litt bedre. Snakk med denne personen. Men hvis du ikke har noen å snakke med, kan du bruke skyggeteknikken og tenke høyt. Med disse teknikkene kan du få mye taletrening hver dag. Jeg bruker disse teknikkene veldig ofte når jeg lærer spansk. Jeg har ingen spanske morsmålsbrukere i livet mitt som jeg møter hver dag, så jeg bruker disse 2 teknikkene for å forbedre spansken min. Læreren avslutter. Som dere kan se, er det å studere norsk enkelt. Alt dere må gjøre, er å lese, lytte og snakke. Nå vet dere hvordan dere skal gjøre det. Jenta sier, «Tusen takk. Dette er akkurat det jeg trengte å høre. Du er den beste.» Jeg er også veldig glad for at jenta stilte dette spørsmålet. Det er min siste dag på skolen, og jeg trengte en slags oppsummering av hva jeg kan gjøre på egen hånd. I løpet av de 4 ukene jeg har tilbrakt med læreren min, har jeg lært mye. Jeg har også forbedret norsken min veldig mye. Læreren min vet at dette er min siste dag på skolen, og hun spør meg om jeg vil si noe til de andre studentene i klassen. Jeg sier at jeg var veldig glad for å være en del av denne klassen, og at jeg har møtt mange hyggelige mennesker.
Jeg gir alle e-postadressen min og forteller dem at de kan kontakte meg hvis de vil. Så sier jeg farvel til alle. Jeg er litt trist, men jeg vet at jeg må fortsette med livet mitt. Jeg kan ikke være på skolen for alltid. Nå er det opp til meg å forbedre norsken min. Jeg har alle verktøyene jeg trenger nå. Det er 1 år etter min siste dag på skolen. Jeg har brukt norsk hver dag. Jeg bruker teknikkene fra læreren min. Nå kan jeg 4000 ord på norsk. Det er fantastisk. Jeg har også fått meg en ny jobb. Jeg begynner å undervise i norsk. Jeg underviser nybegynnere. Det er bra for meg, fordi jeg vet at jeg trenger mye praksis som lærer før jeg kan undervise på høyere nivåer. Jeg har en stor fordel i min nye jobb. Jeg hadde en fantastisk lærer i Oslo. Jeg lærte mye av henne, og nå prøver jeg å gi alt jeg lærte fra henne til mine egne studenter. Jeg vil at de også skal lykkes. Når du vil lære norsk, les, lytt og snakk. Gjør hver aktivitet i minst 30 minutter hver dag.